Jeg er svært bekymret for ham. Jeg er bekymret for min kone og for den andre familien jeg fortalte deg om, naboens døtre. Du sier bekymret. Jeg frykter for dem. Ville du si at sønnen din utgjør en fare for seg selv? Ja. Ville du si at han utgjør en fare for andre? Ja. Når en person selv ikke godtar at han trenger behandling, kan tvangsinnleggelse være en måte å sette i gang prosessen på. Du svikter ikke sønnen din, herr Aldridge. Nei. Sadie Jones, utskudd.